Arsenil en spydspiss som deler en svær dal i to. Så du ser jo veldig godt da. Overalt egentlig. Så det veldig gunstig sted å være. Både for fiendene og for oss. Nå det vi som her. Nå kan de komme. Når jeg møter noen, så kan jeg si salam alaikum. Salam alaikum. Alaikum. Wa alaikum assalam. Alaikum alaikum salam. Eller så kan du bare si salam. Salam. Og hvis jeg skal si hvordan har du det? Chetrastin. Ja, bra. Khubashtum. Khubashtum. Tashakor. Khubashtum, tashakor. Okay. Latif, how are you? How are you? Nice to see you again. Oh, really? Yeah, welcome. You speak English now? Yeah. Very good. Latif traff han første gang i Nord-Afghanistan i 2007. Han en nøkkelfigur i den afghanske hæren, som vi nødt til å ha et svært godt forhold til. Jeg har tenkt mye på deg siden jeg forlot Afghanistan i 2008. Jeg synes jo faktisk Latif ser yngre ut nå enn han gjorde for 2 år siden, eller for 3 år siden. Vi får invitere dere til volleyballkamp i PRT-campen. Du må ha sosial teft, du må ha litt politisk teft, du må vite hvilke sjokktrekk du skal gjøre for å få de til å spille på lag. Ja, det bra. Opprørerne har blitt stadig sterkere også i Faryab. با آمدن لوا و آمدن شما ما کوشش میکنیم که سطح فعالیت شورش‌ها را کاهش بدیم. Det å skape en stat som heter Afghanistan, som styres av en regjering, det vil ta tid. Vi må også forstå Afghanistan og afghanerne, og hvilken historie har de, hva har de opplevd, hvilken kultur de har her. Nå vi på buskaski-match. Den typen det alle mot alle. Og da handler det om å få tak i en geit som veier mellom 30 og 40 kilo og dra den rundt langs banen, rundt et rødt flagg, tilbake til en meny som merker på bakken og slippe den her geita på bakken. Jeg har jo øvd meg litt på æsen nå, vet du. Det blir ikke helt det samme, altså. You can't play buskashi? No, this is my first time. The first time I ride a horse. Okay. Yeah. Må jo få vært borti den her jævla sauen, da. Nå på igjen. Ja.
ikke sikker på om jeg helt forstått reglene, men jeg skjønner at det er livsfarlig å befinne seg midt i her. I wasn't close enough to the sheep. Oi, oi, oi. Der. Jeg prøver å dra den inn i sirkelen. Task-uniten sin oppgave det er å være manøverelementet til PRT-en. Det vil si støtte afghanske sikkerhetsstyrker. Nå er det en gang sånn at det er folk her som ikke liker det vi driver med, og disse må bli møtt med makt, og da kommer vi inn i bildet. Fellesbestemmelser, ildåpning på PID, og da hostile intent, hostile act. Jeg er sjef for fotlaget. Det ligger i jordet. Det er vi som er på fot, bruker føttene våre. Lars Christian er vognføreren min. Så har jeg steve i ringen, som styrer Tollsjøen. Hvis det kommer folk på motorsykler uten noe våpen, altså du greier ikke å få noe PID, da er det der, og da slipper du de igjen. Så har jeg Jørgen baki som en baksikrer og fotkapasitet da, hvis jeg skal sitte i VK-en. Og det er vel laget mitt. Du og Midtlig kan begynne å etablere oss nedi der, for eksempel. Begynne å Hvis du tar det soverommet der, etablere oss. smekker opp en presenning over, bruker sandsekkene til å holde fast, så er vi jo allerede i verks. Jeg bare kan man litt. Men... Jo, men det er godt nok det. Ja. Jeg står ved åpne og har sektor ut frem den veien. Observer om det er noe aktivitet, fiendtlig aktivitet, noen endringer i aktivitetsnivå. Jeg tror pappa verifiserer at både Victor og pappa, altså begge mine dekkmerker, skal trekke ned til 8-1 over. Mottatt slutt. Det er jo forsvaret i et nøtteskall. Nei, vi skal ned et annet sted. Så alt vi har gjort her er jo bortkastet, men det er bare sånn det er. Da skal vi bytte stilling. Etter å nettopp vært ferdig med å etablere en stilling. Det er litt bittert. Bedre her da. Finere utsikt. Det er slitsomt i lengden å gå og være 100% fokusert. Vi er så på som vi er klar til enhver tid. Og når noe skjer, så er det ikke mye skal til før vi er på krigersida. Alt for varmt, fikk ikke sove. Jeg har jo sovet godt i 3 timer, så må det avmarsje om 14 minutter. Så da må jeg gjøre oss klar. I dag skal vi på patrulje for å bli kjent utenfor de åpenbare rutene i området. Jeg har ikke forventninger til å ha påvirket Afghanistan, men jeg har en ambisjon om å kunne bidra hos de menneskene jeg møter. Og der håper jeg å kunne utgjøre en forskjell. Since we have a lot of powerful men here, proud men, I could introduce myself. I am team leader with the Norwegian forces. We're here on a mission
And our mission is to secure your situation here, to rid this land of criminals, and to make it possible for you to grow your crops in peace and salam. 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 Yeah, we're here from Norway on a mission. We're not here to stay. We're here to make sure that the police and the army, they're made up of Afghanis, can do their job so that you can live happily without interference from any other country. And we know that you don't want, anything to happen to the crops. So we're very careful, so that we don't damage your crops, start a fire. You seem like a proud and wise man. So I will be leaving with the commander now, and I hope to speak with you again. سلامت باشین زنده باشین خداحافظ شما باره خدا سپاره Nei, det gikk greit. Første kontakt så det greit. Liksom bare bli et kjent ansikt og prate med folk uten å begynne å stille så mye detaljspørsmål. Så jeg egentlig fornøyd. Det klart de svarer jo det du vil høre da. I hvert fall første runde, og når du står og ser ut som en robot, så kommer du ikke under ut på dem. Jeg har fått melding av troppsjef om å gå ned i byen en tur ta en prat med ham. Vi skal første gang prate med prodde litt stemninger i lokalbefolkningen. Vi skal prate med politiet. Blir jeg og Geir å sikre dere to, eller dere tre da? Ja. Det kan godt være Taliban som definerer seg selv som sivile, så... Hva mener du? Han er i riktig alder, fightinger, 21 år. Noenlunde godt trent. Jeg føler at det der er en gladgutt. Det er greit, vi kan ikke gjøre noe med det, men vi fikk markert det og vi strukket den litt. What do the population around here think about ANP, NA, and ISAF kicking Taliban out? ما هذا نيش ما عندهم يشترون أرقايس كيسة بودي ملتي عندهم طالب كيسين بو دولة كيسين أرقايس كيسين بو مسلمون بودي عندهم ملتي يشترون سوى اشتراك اشتراك Fortsatt med det. Jeg kan selvfølgelig gå mye dypere inn i prodding og spørre, men det blir så unaturlig. Så jeg synes egentlig vi fant ut ganske mye nå. Om de lyger eller ikke, det vet jeg ingenting om. Det chips der i korten her. Det jo cheese doodles, så. Ja, det ser sånn ut. Se da. Dollar. Tolken jo oppe i fjellsiden her, så jeg tar 5 sånne. Sånn. Er det greit? tusen takk. Cheese doodles, det jo helt konge. Og det har vi ikke her nede, så da... Dollar jo tydeligvis en veldig universell valuta. Skal du ha cheese doodles, eller? Ja, takk. $1 for 5 pakker. Enten så blir jeg lurt, eller så blir han lurt. Jeg vet ikke. Ja, begge sikkert fornøyd uansett. Ja. Storm lurte på om han var fornøyd, så sa jeg enten så han fornøyd, eller så han livredd. Jeg vet ikke. Jeg tror han fornøyd, du ser ganske snill ut. Ja, jeg gjør ikke det. Jeg tok av meg brillene og... Ja, det hjelper det. Ja. Husk å ta noen salam. Ja, hilste og takka han og ønsket en god dag og hele pakka. Det de 3 tingene jeg kan. Hilse, takke og si ha det bra. Alle 3 fikk jeg bruk for.
Har det vært noe action på nett, eller? Det er jo funnet flere ideer, så ja, vi får se. Okay, you can see the building. Small building. Beside this building there's a checkpoint in this area. IEDD har funnet en gul kanne som definitivt har gjort noe med. Kanna ligger der, vi står her, og da går det selvfølgelig dekket. We have to decide how many people we need and what to do, and then we'll deal with it. Ok, så begynner vi med objektene. Og får samlet de. Jeg har skrudd av PC-en. En delte en over. Så kan vi flytte oss fra bildet hans. Tre, to, en, fyr. As you can see, the threat assessment has changed over the last 24 hours. Due to the operation down in Miandara in Pashtun Kot, we have increased the situation. And as you can see, the security situation is going the wrong way. Det vi har sett på sikkerhetssida at det har vært en forverring i sikkerhetssituasjonen. Blant annet så ser vi at det legges ut mange veibomber i IED-er. Så IED-er er en viktig indikator på at opprøret er i ferd med å ta seg opp. Det jeg frykter mest, det er nok IED-er, eller veibomber. Du aner ikke når det kommer, og du aner ikke helt utfallet heller. Det er nok det de fleste er redd for skal skje. Det er noe skuddings. Nå er det noen som skyter på våre venner i Ana. Sør-vest er det Ana. Det høres ut som det kommer derfra. Ana melder om en commander som oppholder seg muligens i høyereliggende lende bakenfor kontakten et sted. Finner du han, så blir mange glad. Ja, nå er det, ja. Vi får se. Det er mye aktivitet borti der nå. Identifisert en RPG. Og kjøre CV-en i stilling for å kunne besvare avstand lang. Ti for den venstre geiteflokken. Klokka 10 for venstre geiteflokk. Ja. Mulig poppere. Ja, vi får opp en 2-3 stykker, men det er jævla vanskelig å se på optikken. Mottatt. Har han observasjon høyre for sist varselskudd? Ja, der ser alle sauene på toppen. Ja. Første brinken. Sett. Ser i dulpa. Sett. Rett venstre der. Skal han skyte? Han har observasjon, og da håper jeg virkelig det. Skudd kommer! Ja. Jeg liker at han bare... Ja, da skyter han. Godt,
Ok, nå gikk du glipp av noe. Jeg står til motsatt vei. Vi hadde pidd på en RPG og en PKM. Jeg hører alt. Ja, bra. Og litt høy. Gikk over. Siste bygget var fett på. Bra. Jeg tror de så det selv. Sånn jeg skjønte, så var andre bygga innertier. Så da er det ikke noe mer RPG og PKM der. Ja, det ser ut som vi har, som det heter så fint, drevet fienden på flukt. Han har drevet fienden på flukt. Personlig. Nei, de er trukket ut. Ja, enten død eller trukket ut, begge deler. Jeg fikk skutt ganske bra. Prøvde å sitte i dag, rundt forskjellige avstander. Så det var bra. Jeg er usikker på om vi har hatt noen virkning, men jeg skremte i hvert fall bort. Vi skal nå forflytte oss nordover etter der hvor de trakk ut. Så det er godt å håpe at vi rekker noe action før mørkets frembrudd. I will give you just what I've seen. A unit is at their greatest risk when they're transitioning. We are approaching kind of that learning the terrain, learning the enemy perspective. We must be very careful. On the Taliban side, I believe he is fragile as well. And once we understand him, when we get inside of his decision action cycle, we can keep him on his heels and we can continue to bloody his nose until he goes down. But my question is, will the insurgency die of itself, or by itself, if you cut the head of the snake? We can do great things in security, but until the provincial government has responsiveness through the power of their money, I think we're swimming uphill, personally. Her NRK Dagsnytt, klokken 23. Flere norske soldater omkom søndag ettermiddag på oppdrag i Afghanistan. Det bekrefter flere uavhengige kilder overfor VG Nett. Soldatene skal ha blitt rammet av en veibombe. Vi har fått en grusom påminnelse om at det militære engasjementet også fører med seg menneskelige lidelser og tap. Det tror jeg er noe av det verste jeg har vært med på i hele mitt liv. Pause.